Hei, hei, hva ser dere? Her er jeg på Amsterdam. Første gang jeg er sånn ute i sivilt område, eller nasjonalt nederlandske område, utenom når jeg tok tog fra England, og når jeg bare runde en tunnel, og bare videre underfor. Og bare 18 ganger, vet du, bare på flyplassen, når jeg er ute i nasjonalt, her regner det, det var kjekt med regn. Og det var første gang på lenge, utenom 3 dråper forrige søndag. Og da Reidar TV på YouTube, kaviar på YouTube, og mayonnaise på YouTube, og kaviar på YouTube, og Mills på YouTube, det var, og det var veldig kjekt, jeg regnet det endelig også. Det var ikke noen helse laser, når helse laser kom til Jamaica, det begynte å regne liksom, men det kjekte det igjen. Det var 66 det også, da var jeg født, så jeg og Reggie, vet du, da var bare litt varmere, og begynte å spille skarmusikken litt senere. Det var kosaker, her er det bare her er noen kafé og greier med askebeger, kan få kaffe, sånn. Here we go, we are almost out of Moscow. Say you, say me, hey boy, that's great, oh, from the heart of the boy. Kusaka all saman, we will ring a little round, and we will go all saman. Hapa, kusaka all saman, and then from sea pool, they have to be the sea here, or they have to be a pool, and they have to be halwa.